Velkommen til Strikkeflokken podcast episode 20. Velkommen, Anne-Mette. Tusen takk og velkommen, Ellen, og velkommen absolutt hele den flotte flokken. Det en liten stund siden sist, men det ble ikke så lenge som vi frykta. Jeg synes vi kom tilbake fortere enn forventet. Ja. Men når du ser på hva vi har produsert, så skal vi tro vi har vært borte et halvt år. Ja. Så del oss opp hvis det blir for lang episode. Herved dere advart. Finn noe å drikke. Vi har gått for vann I glass I dag. Det funker som fjell. Ayla med. Hun også som skal jakte på dere. Det skal hun ikke. Men vi har sånn 70-tals tema going on. Det som okegult, og så det Ayla I sånn bruntoner. Så det driver vi med her borte I dag, mens jeg må synke litt tilbake I sofaen, for jeg har hund på fanget. Ja. Så ja, siden sist. Ja, jeg jo ferdig fiksa, holdt jeg på å si. ferdig operert. Så det går smått. Fremover. I rekkovalisens, ja. Men ferdig, og det jeg kjempeglad for, har blitt 43 år. Mm. Så nå vi like gamle noen måneder. Mm. Så det bra. Hatt bursdag. Ja. Mm. Det var gøy. Fikk garn. Ja, det alltid gøy det da. Mm. Men det som gøy også at jeg fikk jo gave når jeg kom til deg I dag, og jeg har ikke bursdag. Det fantastisk. Mm. Så Ellen får gaver og gir gaver. Sånn må det være. Neida, så det vi har ikke tenkt å prate mye nå, siden vi har så mye på agendaen. Ja. Så vi kan egentlig bare kjøre. Hva det du har på deg, for eksempel? Jeg har på meg Lyon uten striper av Petit Nitt. Ja. Strikka I søndag, tror jeg. Og kidsilk. I en nydelig blåfarge. Det en veldig fin skulderkonstruksjon her. Det ser ut som det I sitt arme. Ja. Jeg vet ikke hva det den heter. Ja. Nei, det ser ut som en I-cord her oppe, og så går det ned sånn. Ja. Det veldig, veldig fint. Du strikker vel bakstykket og plukker opp, og så... Ja. Jeg husker ikke jeg nå. Nei, men det ser ut som en IT-derme, for det ikke rundfelling eller raglan. Nei. Så hvis du bare viser frem skuldra di... Ja. Jeg tror det var noe at du plukket opp, og så begynte du på raglan litt lenger ned eller noe sånt. Ja. Vet du hva? Jeg kjøp oppskriften og se. Ja. Mm. Den fargen var så fin, så da gikk jeg rett inn og kjøpte den kidsil-fargen, så den har jeg hjemme. Den så fin, den fargen. Jeg lurer på om den heter Storm eller noe sånt. Ja, jeg tror det. Ja. Hva som heter det? Det kidsil. Den litt sånn to forskjellige tråder I den bunntråden, og så har den en sånn blå halo. Ja, og bunntråden vel nesten svart, tror jeg. Ja, en svart og en hvit. Ja, noe sånt. Så den blir litt sånn raggsakk hvis du studerer tråden. Det må du ikke gjøre, du må bare strikke den sammen noe nydelig. Ja. Jeg har på meg hund. Anno, hvor gammel også? Snart 5 år. Snart 5 år. Jeg har på meg bak hunden, så har jeg på meg Mai fra Vikinggarn. Strikket I teppegarnet Fryd. Fra Gjestav. Ja. Ja, og det min påskegenser, for vi rekker ikke komme ut med noen flere episoder før påske. Nei. Og dette her, den strikket jeg I fjor, så de som har følt med en stund, de har kanskje sett at jeg har hatt denne her på ferdig og på pinnen og sånn I fjor. Mm. Så jeg har en påskegenser, det den her. Den skal jeg prøve å få brukt en del nå I mars, for det påske om 2-3 uker. Så den har jeg på meg, og jeg liker å bruke, jeg synes det gøy at den laget I teppegarn. Det kostet ingenting. Det var latterlig billig. Ja. Så det synes jeg gøy da. Og den ikke helt sånn kjempe, jeg synes ikke, ja. Jeg ønsker meg mer farge på min hud da, men det får vi jo utover nå. Nå det jo snart vår. Så det blir bra. Så den har jeg på. Mai, Viking og Gjestdal Fryd. Mm. Vi fant vel ut at vi har sånn cirka like mye ferdig og på pinnene, så vi kan vel bare ta sånn annen hver gang. Vi kan snakke om, skal vi si hvor mye det? Det 24 ting. Ja. 24 ting skal vi gjennom. 12 hver. 12 hver. Mm. Yes, skal jeg bare begynne med en ferdig da? Gjør det. Da kan vi begynne med denne, som heter Rift av Jared Flood, som gjort My Way, og innimellom så ikke My Way, The Highway. Det lærte jeg med den genseren her. Strikka struktur her
lagd raglene. Jeg splittet under her. Skal vi se. Så lagde, måtte jeg legge opp masker som skulle være til sånne ærmemasker. Og så lot jeg den gå i raglene videre. Jeg vet ikke om det her syns. For det er egentlig ikke raglene på den genseren. Nei, det skal sys i. Det ville ikke jeg, for jeg ville ikke ha vondt i skuldrene. Det er jo ikke fordi jeg er lat, det er fordi jeg ikke har lyst til å ha vondt. Så jeg bare strikket struktur på armene, og så holdt jeg på. Mannen min syns at halsen er for vid. Og jeg kan til dels være enig, så her tror jeg faktisk jeg må gjøre om halsen. Du ser jo det er nesten en båthals, liksom. Så hele greisen er klar og ferdig, men jeg tror jeg må operere den litt. Og han syns denne er superfin. Men jeg tror jeg må gjøre om halsen. Og så er den strikka i Rowan Felted Tweed i en nydelig farge. Det er så fine spetter. Nydelige blå spetter. Jeg tror ikke det hadde blitt finere hvis jeg hadde sydd inn enn det har blitt nå. Det tror jeg ikke. For jeg synes ikke alle som er sydd inn ser så fin ut heller. Nei. Men jeg tror jeg må gjøre om halsen, for den er... Men det klarer du, det er å bare plukke opp og så strikker du oppover igjen. Det gjør jeg, og da kan jeg bare... For den er å strikke nedenifra og opp. Så her er det fordel, her kan jeg bare rekke meg nedover, og så kan jeg strikke noen omganger til, og så kan jeg felle litt og sånn. Det ordner seg. Det ordner seg. Ja. Men det er ikke det jeg har mest lyst til. Det skjønner jeg. Nei, for det er... Og så hvertfall han var litt sånn... Når jeg var ferdig. Så da ble jeg litt sånn... Nei, ok. Det er ikke sikkert det her var din kopp tea likevel, da. Men vi får bare fikse den ferdig. Han er utrolig myk og utrolig lett. Så han ønsker seg nå Fladen genser. Og jeg har sagt, kan du vente litt? Han bare, ja, nei, men kan du ikke strikke den da? Så jeg bare, ok. Det er mye jobb altså. Ja, det er mye jobb. Det er masse jobb, men jeg er veldig glad i den da, så det blir helt sikkert det. Så den er jeg ferdig med. Jeg må antagelig opereres. Det er liksom fælt når du er nyfødt og så må du operere. Sånn? Ja. Helt av pinnen og så bare, nei. Det går ikke liksom. Men fordelen er jo, som du sier, at den er strikket nedenfra og opp, da er det jo hakket enklere. Ja, ja, ja. Nei, det er mye enklere enn den andre veien. Mm. Så det her kommer til å gå bra, og jeg skal fikse den halsen, for han kommer ikke til å bli for utrolig. Men... Nei, og da blir den jo ikke brukt. Nei, så jeg må fikse den. For jeg ble litt mer motivert til å gjøre det også, når jeg har sagt det på podden. Ja. Det er rart, det. Veldig rart. Yes. Ja, mitt neste ferdige prosjekt har jeg ikke her, for det har jeg gitt bort. Ja. Ja, det er ærlejakke. Fra Bystrikk, Knitting Inna. Ja. Det var en gave til min svigerinne som ønsket seg en grønn jakke. Så den strikket jeg i 3 tråder Drops Kids Silk. For det var, det var den fargen jeg kom nærmest det hun ønsket seg. Fordi de som var i den strikkepakka var enten for lys eller for militærgrønn liksom. Hun ville ha dyp mørk, grønn. Solgrønn, liksom. Ja. Ja. Så den ble kjempefin og passet og var fornøyd. Så hun ble glad for den? Ja. Ja, så bra. Litt av en gave. Ja, det var jo litt jobb, for den ble strikket frem og tilbake. Jeg tar jo som regel en snarvei og klipper opp, ja, men akkurat når jeg skulle gi den bort, så synes jeg at da må det... Viktigere for andre enn deg selv. Ja, men det er jo det. Jeg vet det, helt likt da. Jeg skal vise det etterpå, at jeg tar ikke snarveier når det ikke er til meg selv. Nei. Det er rart, altså. Hadde vært til meg, så strikket rundt meg en gang. Ja. Så det er veldig bra. Du er jo mer gavmild enn meg, men jeg har strikket et par sokker til nydelige tantebarnet mitt, Olea, turnjenta, fra Tertnes-turen. Tertnes-turen har jo blå som sin farge, og hun bruker masse ullsokker når hun er på turen. Det er kaldt i turnhall. Så hun kom ned her, bare hun hadde en sånn samling her. Og da ga jeg henne disse sokkene som Ellen setter inn bildet av. Det er strikket som de andre sokkene jeg har strikket det siste, som har brukt en tråd kidsilk og en tråd jærbo. Hør på det her. Langjarn, milde, kolorig sokk, en lace luxe. Det er bildet sin, eller? Det er langt, altså. Langjarn, milde, kolorig socks and lace luxe har jeg brukt. Den har vært sånn glitter med marine, litt sånn fargeskriftene, og så kidsilke marine. Strikka 3 rett 1 rang og latt det godt i spiraler. Og så har jeg brukt noe kjempegøy som jeg skal prøve å gjøre igjen, for det var kjempegøy. Jeg har brukt flygelhil.
Og det fant jeg på Gjerbo. Der har de oppskrifter på det. Så det anbefaler jeg hvis du har lyst til å prøve en ny konstruksjon. Prøv flygelhil. Det ser ut som du får hælkappe og kile. Det er veldig lettvint, og det er veldig gøy. Ja, så jeg synes det var kjempegøy, så det skal jeg prøve på igjen. Så den anbefaler jeg. Så nå har hun et par sokker til. Så bra. Ja. Ja, mitt neste er svært. Ja, det er jo kjempesvært. Jeg er ferdig med Axilla kjole. Oi, jeg må knepe. Jeg har sånn fin knapp som jeg har fått av en sånn fin dame. Husker du det? Ja, ja, og det var så fint for det. Ja, jeg tenkte det skulle være sånne fine ting. Mm-hmm. Den er, altså, den er lang. Den er nesten egentlig litt for lang. Åh. Jeg er faktisk sånn, jeg vurderer og, om den må operere? Den må opereres. Med en gang, den også? Jeg skal bruke den et par ganger til, fordi at dette lenger, er ja. DK. Sånn at når jeg strikket, så rakk den til kne. Når jeg tok den på meg, så rakk den godt under kne. Ja, ja. Den har strikket seg allerede. Ja, den gjorde det. Men veldig deilig og mykt garn, altså. Og det er altså det varmeste jeg noen gang har hatt på meg. Det er sånn der, og jeg fryser alltid. Ja, det er rart det blir det på deg. Lenger. Den har veldig fint bærestykke på den dingsen ja. Her. Det er kjempefin. Sånn, også bak så er det sånn splitt i ryggen da. Åh, den er kjempefin. Så er det lange ærmer ja. Med i-cord her. Ja. Så den er jo også myk av gitt. Silky wool. Ja. Camilla Pil. Camilla Pil fra House of Yarn. Black Friday. Yes. Ja, det var. Jeg er ikke sånn kjempeimponert over hvordan det holder seg. Nei, jeg har brukt den to ganger, og den har begynt å nippe. Og det som at jeg kommer bort i ting hele tiden. Sånn at de maskene bare... Nei! Så jeg må hele tiden drive og dra inn de. Det er litt sånn, jeg må lære meg å gå litt forsiktig. Eller gå på kjole. Ha på kjole. Ikke komme bort i sånne ikke dører. Ikke surre bort i ting. Ja. Men nei, det blir spennende, altså. Men det er jo sinnssykt mykt. Det er rart, silke burde jo gjort at han var litt avkjølet nå. Det er på ingen måte. Nei, for jeg vet jo ikke om det er noe effekt av det, liksom. Nei. Den er så varm, den. At, Men det her er din første kjole. Mm-hmm. Ferdig. Ferdig. Fantastisk. Mm. Åh, det var jo veldig langt til skjørtet, og det er klart når det drar seg, så kan det hende. Du må ja. Gjøre det. Ja, altså, jeg kan sikkert ta 10 centimeter, liksom. Såpass, ja. Ja. Men den var nydelig, da. Ja da. Hvor mange nøster brukte du av den sirkevelen? Det er riktig. Jeg tror det ble 14, for jeg tror jeg har 3 igjen. Og så hadde jeg vel 17. Ja, du hadde 17. Ja. Det er riktig. Så hvis jeg tar av litt, da, så kanskje det bare ble 13. Ja, den er veldig, veldig fin. Men jeg merker jo bare å ha den over her, så blir du varm. Ja. Det er veldig lattelig varmt. Ja. Det her er sånn du kan bruke når det er veldig kaldt ute. Kan du bruke den? Ja. Kanskje du må lage sånn kort ærmer også? Det kunne jeg sikkert med fordel gjort, men jeg liker lange ærmer. Ja, jeg vet ja. Det. Men, siden han men jeg tenker sånn, en litt sånn kjølig sommerkveld, er den jo helt perfekt. Da fryser du ikke. Nei. Det gjør du ikke faktisk. Nei, du gjør ikke det. Nei, men det blir nok ikke den siste kjolen, tenker jeg. Nei, det fikk jeg litt makten på, altså. Ja, jeg kjoler, jo. Synes det er topp. Passformen var veldig fin, at den har litt sånn klokkefasong, så den falt veldig pent. Ja. Så bra. Strikke ulla. Strikke ulla, ja. Og Camilla Pil silke wool. Ja, wool i silk. Silke wool. Silke wool. Ja. Ja. Tror det er ganske sikkert. Mm. Var oppe og surra i det garnlaget mitt i går, jeg har noen sånne igjen. Mm. For det går jo ikke like mye som man tenker i går. Nei, nei da, det gjør jo ikke det. Ja, det var helt nydelig. Men da har du termodresskjole, og det er veldig praktisk. Vi bor i Norge, det er ikke alltid 25 grader her. Nei. Så det som er gøy nå er at nå ligger tingene mine helt feil, men da kan vi jo gå for Paper Down av Melanie Berg. Sjal i dominostrikk. Holder du borti der en annen plass? Ferdig, ikke vasket og blokka. Og det er jeg så glad for nå. Faktisk. Jeg er ferdig med den her. Det blir litt flere grønne sånne her nede. Og så avslutter jeg med en sånn rød kant da. Jeg får veldig sånne polkagris-vibber. Det er et sjal som skulle være først et julesjal.
Og det her jo da håndfarget garn av Anne-Britt, som jeg fikk, for jeg bare superheldig. Og så det rester av Home Alone Glitter, jeg vet ikke om du ser det glitter, det grønne. Så det West Yorkshire Spinners 4-ply, og hermene hatt dette kunne jeg på rams! Ja. på det hvite. Og da lagde jeg det greiene her, og tenkte sånn, når jeg begynte å strikke, så tenkte jeg sånn, det her blir et julesjal. Og så strikket jeg litt lengre, og så tenkte jeg, nei, dette blir et vårsjal. Og nå det en hybrid, for det funker på begge deler. Ja. Så jeg veldig fornøyd. Jeg skal bare få vasket og blokket det. Så kommer det her til å bli nydelig. Så nei, det var kjempegøy. Og det å strikke dominostrikk morsomt. Og det her gikk veldig fort. For det var bare striper, og så var det noen sånne felter med dominostrikk opp igjennom hele. Morsom måte å legge ut på. Det ble en sånn morsom kant. Og det står det beskrevet i Melanie Berg sitt mønster. Da. Så den var gøy. Jeg liker å strikke sjal. Jeg har gjort mange sjal, og jeg liker det. Så når det blir litt brunasjer i ansiktet nå, og så gå med den her og den grønne jakka for eksempel, det kommer til å bli veldig fint det. Det kan være mye ute og gå. Ja. det blir bra. Ferdig. Mm. Jeg har, skal vi se, her har vi fått sponset mønster. Ja, reklame. Det er reklame. Jeg har strikket meg et par Gunnis tykke englesokker. Sånn. I viking sportsrag. Ja, for det deko-varianten. Det var deko-varianten. Jeg var heldig og fikk fingering, og du fikk deko. Mm. Jeg jo ingen sokkestrikker, men jeg lurer på om jeg begynner å bli det, altså, for det har faktisk blitt litt sokker i det siste. Ja, jeg vet det. Det så gøy, for du sier du ikke har sokkestrikker. Ja, men jeg ikke noe tynn sokkestrikker. Det sånn en deko-sokkedamma. Ja. Men det har jeg opplevd litt når jeg tenker på hva jeg har sagt før. Så møter man seg selv i døra litt innimellom. Man sier, sånn er ikke jeg, og så er man sånn allikevel. Og, sånn, ja, og det gøy, det utvikling. Så nei, det ble jo veldig fine. Kjempefint, veldig fint mønster. Og det kommer du ganske fort inn i også. Og hvem har du sagt noe? Det Gunn Irene Simonsen, Gunnis englestrikk. Ja. Så vi var kjempeheldige og fikk mønster da. Så vi er veldig, veldig heldige. Og Ellen har nye sokker, så det fantastisk. Nå kan du ta dem i bruk. Da kan jeg ta det andre som har strikket i... Jeg kan ta den. Silkevull, vet du? Ja, samme. Samme. Nå skal du bli varm. Og jeg blir kjempevarm. Det er fint. Jeg endelig har begynt å bli litt varmt her. Dette Celeste av Petit Knit. Jeg har ikke gjort 7 cm hals og brettet ned. Jeg har laget sånn hals som jeg vil ha. Jeg orker ikke ting opp i halsen. Og så er den helt ferdig nå. Og den er vasket faktisk, og blokket, og har vært veldig flink. Jeg har gjort som dama sa, her også, som Ellen sier, bare gjør som hun sier. Da gjør jeg det. Jeg har jo ikke strikket like mye petit knit som deg. Kanskje bare på den andre hadde vært flink? Husker ikke. Ja, for det her er ikke helt... Nei, jeg har ikke vært kjempeflink her. Jeg har ikke vært kjempeflink her, det var på den grønne jeg har vært kjempeflink her. Det vært bestemmer litt, du jo selv om hvordan avfelling du skal ha. Jeg er veldig fornøyd med fargene. Det er silkevol, samme farge som Ellen har i Axilla-kjolen. Og så er det restene til Ellen i Per Gynt og Smart og sånn. Her. Mm. Og jeg brukte opp alle sammen. Jeg måtte gjøre fargene annerledes enn Ellen, og det visste vi jo. Og så hadde jeg en silkevol selv som var hvit. Så den hvite er silkevol, og den andre er restene til Ellen. Så den er ferdig. Og jeg har fått meg en ny genser, som er kjempevarm, for det har jeg også kjent når jeg har hatt den på meg. At den er varm. Så veldig gøy. Men din har holdt seg veldig pen da. Ja, jeg har ikke brukt den så mye. Det har vært varmt. Ja, men jeg har bare brukt min 2 ganger også. Ja, ikke sant. Jeg har kanskje brukt den en gang da. Halvveis til deg. Ja, jeg vet. Den her er gøy å strikke. Tofargestrikk på. Petit Knit Celeste genser. Det er riktig det? Mm. Ja. Og garnet er som sagt restene til Ellen i Per Gynt og Smart, og min silkevull, den hvite, og den, ja, vet ikke hva den heter, ja. Lysgrå tror jeg den heter. Camilla Pil silkevull. Ja. Så det blir bra. Den er jo veldig varm, og veldig myk, og veldig god. Hvis du har lyst til å prøve deg på tofargestrikk, så anbefaler jeg det mønstret her, faktisk, for det var moro. Mm. Moro opplegg. Så det er bra. Ja, skal vi ta neste som vi har samme av? Vi tar en sånn felles.
har den felles. Den har dere sett før, men forskjellen at den nå to. Det riktig. Stjernevått av Ingrid Helene Smith-Halvorsen, ergostrikk. Vi har teststrikka. Og vi var ikke så flinke teststrikkere, så det må vi bare si beklager og unnskyld for. Ja, jeg fikk bare ferdig en, men hun sa det var greit. Vi fikk testa en da. Men nå er det to. Nå er det to. Ta den på deg, kanskje. Vi kan ta den på. Mine er da strikka i kos, av grønne. Mine er strikka i drops Nepal. Ja. De er grønne de også, men det er litt annen grønnfarge. Det er med, ja, den er grønn den også, men den er ikke helt som min grønn. En annen grønn. Disse her våttene er jo vanvittig kjappstrikka. Og sånn inni. Jeg ser på, det ser ut som jeg har en stripe der. Ja, jeg ser det. Hva er det du har gjort da? Ser ut som en slange på siden her også. Det er gøy da. Sånne slanger på siden. Det lærte jeg så på veldig gøy program. Det er sikkert, jeg er sikkert 3 år etter alle andre, men NRK har et sånn strikkeprogram med Lerke Bagger og en eller annen dame. Ja. Nå har jeg sett den. Og da hørte jeg om en som snakket om Telemarksmåten, strikketerje. Ja. Tror jeg. Ja. Hvis det må være ekte selvbevått, så må det være sånn ram. Det er liksom, det er som er greia. Så da kan det hende Ingrid Helene nå har laget en variant av selvbevått. Men hvis du skal ha noe som går fort å strikke, så gjør dette det. Jeg strikker på pinne 6. 5,5. Så, nei. Veldig gode våtter. Alt for varme til å gå med nå. Ja. Så, kos i 2 grønnfarger. Og du hadde... Nepal. Jeg lurer bare på hva i all verden er som har skjedd. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror den ene omgangen som er litt løs, og så ser det ut som det er en gjensfarg. Ja. Tenkte jeg skulle gi dem bort, men jeg skal ikke. Anna-Marie så dem. Så hun bare, dem var fine. Ja, men det går jo bra å gi til henne. Ja da, hun bryr seg ikke om det. Nei, så dem er fine. Tusen takk for mønster. Det er sponset av mønster. Og nå er to ferdig da. Så nå kan vi roble verden nå. Det er veldig bra. Skal jeg gå videre til andre ting som er grønne? Gjør det. Til bursdagen min så fikk jeg nydelig menneske alpaka følgetråd og tynnpergynt i fargen grønn. Det var grønn. For det er jo de greiene her. Det er så fint. Her har jeg gjort som dama sa. Dette er Monday med garn fått av Ellen. Helt logisk synes jeg da at det måtte bli en Monday. Alt er ferdig. Den er helt nydelig i fargen. Det ble veldig fint spill. Veldig fint spill igjen. Har ikke strikket sånn lang vrangbord og sånn, det gjør jo ikke jeg. Jeg har kanskje gjort nesten som hun sa der. Ja, den er bare, det er noen få omganger med ja. Det, tror jeg bare. Ja, jeg har gjort litt større hals. Strikket ferdig hele greiene og lagd sånn som dama sa. Sånn italiensk. Eller gjorde jeg ikke det nede? Ikke det, skjønner du. Fader altså, jeg tror jeg har vært så mye. Her gjorde jeg det. Her har jeg gjort det. Her har jeg gjort det. Jeg blir liksom utålmodig når det skal av. Nå er jeg ferdig. Ja, og da blir det halvt Judy's Magic Cast Off. Jeg bruker kun kast på de vrange maskene. Og når jeg da strikker fra vranga, så blir det da, før de som ser rett ut, der skal jeg ha et kast. For da legger den tråden seg så fint og sånn. Og så tror jeg hele tiden at jeg har gjort så masse da, men jeg har jo ikke det. Jeg har bare gjort litt. Men det blir en stretchy bind-off, og så tenker jeg at de som skal drive og se nedi der, de bør ikke se der. Så det, da kan de flytte seg. De bør ikke være der. Men ærmene er veldig fine. Der kan det hende noe. Ja, men det er jo veldig fint, kjære vene. Det spiller jo ingen rolle. Så lenge den ikke blir for stram nede, så gjør du jo akkurat som du vil. Anbefaler det Monday-greiene. Det var moro. Ellen har jo gjort det mange ganger. Så nå... Det er snart på tide med ny. Ja, jeg har lyst på Monday i den fargen der. For jeg har den der også. Mm. Eller den type sånn enkel genser. Jeg har sett at de enkle genserne er de som er lettest å bruke. Mm. Men innimellom er det kjempegøy med perler og bling og sånn. For jeg er der også. Og jeg kan godt ta på meg det på hver dag. Jeg trenger ikke være fest, liksom. Neida. Nei, men tusen takk. Det ble Monday. Ja, det var fint. Måtte bare strikke gaven selv. Så det er gøy. Petit nytt da. Monday sweater. Ja. Ja. Ja.
Min neste jeg sier han ferdig. Han ikke helt ferdig, men han så godt som ferdig. Han ferdig strikket. Ja. Mangler knapper og bånd inni, fordi dette Otilde cardigan. Med ja, en liten vri i forhold til mønstret i boka. Den står i boka Heather Hill. Lene Holm og Samse. Skal det jo da egentlig strikkes frem og tilbake? Nei? Er det oppklyst maske? Jeg vet ikke. Jeg lagde i hvert fall en hybrid av genseren og cardiganen. Ja. Jeg tror den skal strikkes frem og tilbake, fordi det var derfor en klok dame sa at legge inn en rettmaske, sånn at når du klipper opp, nå har ikke jeg fikset på den der sårkanten da, men den ser jo sånn ut, og skal brettes inn og sys på et bånd, fordi det en hullrad ganske nært, ja, og da, og da vil den synes. Så derfor så la jeg inn, jeg la vel egentlig inn to da, men jeg har plukket opp i den ene til stolpen, og så det en ekstra vrangmaske, nei, en rettmaske her, for at jeg skal skjule den kanten når jeg bretter uten at den. Uten å få det inn i hullet? Ja, nemlig. Ja. Og akkurat når jeg begynte å strikke den jakka her, så hadde jeg ganske vondt i armene. Og vrangmasker var egentlig det verste jeg kunne strikke. Ja. Så her i mønstret så det to vrangomganger mellom jeg husker ikke om det var hver rapport, men i hvert fall en del sånne, dere ser dem der, og ja, det sånn der over hele. Så siden jeg strikket rundt, så stemmer det. Midt i klippekanten, så tok jeg en German short row, og så strikket jeg tilbake, sånn at jeg strikket rett hele veien. Og så tok jeg en ny German short row, og så bare fortsatte jeg. Sånn gjorde jeg nedover hele, for det skal jo bare klippes vekk likevel, så det synes jeg jo ikke. Nei, og da kunne du strikke rett. Jeg har bare strikket rett hele veien. Fantastisk. Nydelig garn. Så, eller vil si, det jo noen vrangemasker imellom rapportene her, da, men det jo bare to, så det skal jeg klare. Dette garnet sponsa. Ja. Det var det garnet vi fikk fra Knitshop Italy. Angora, hva heter det? Jeg husker ikke. Det spiller ingen rolle heller, fordi at det garnet går ikke an å få tak det lenger. Ja, det hun kjøper jo opp sånn overskuddsgarn fra motindustrien i Italia. Som vi var så heldige å fikk. Så jeg brukte en tråd av det, og en Sandnes alpaka følgetråd. Og du ser den litt melert. Det fordi den angora-garnet fra Italia, det var litt melert, for det heter melange. Ja, ja, så pluss at det ikke helt samme farge på følgetråden. Nei, så det jo veldig så bra. Så myk og deilig. Kjempemyk. Den skal få knapper, de bestilt, men har ikke kommet enda. Ja. Så det ble bra. Den røyte litt. Den røyte litt, ja. Jeg så det. Tenkte jeg ikke si noe om det, da. Og den veier jo også omtrent ingenting. Nei, for vi fikk 200 gram av den greien der. Ja, og har ganske mye igjen. Hadde du ikke 70 gram igjen? Jo, før jeg strikket stolpen da, men det har jo ikke gått mye til. Ja, si du har i hvert fall 50 gram igjen da. 150 gram av den hoved, og kanskje 3 nøster med følgetråd. 2,5. 2,5. Ja, blir jo en lett greie. Veldig fint. Ja. Nydelig varm. Da kan vi ta en julegave, for det jo mars. Ikke det kjempelurt da? Det er på tide å komme i gang med julegave. Ja, jeg gidder ikke å sitte og strikke. Det sier jeg nå, bare vent, jeg kommer til å sitte og strikke julegaver til 20. desember. Ja, sånn jeg sier at jeg ikke skal, gjør det allikevel. Sånn er jeg. Jeg har strikket Marte-sokker av Marit Bergsrønning. Det var noe jeg så. Jeg synes det kjempegøy at Fortuna har begynt med sånn 12 i 24, eller hva det er. Kommer ikke til å være med på alle. Jeg kommer til å velge de sokkene som jeg synes fine, og når jeg så de her, så tenkte jeg, svigmor, tenkte jeg da, for hun ønsker seg sokker da. Så da er det en sånn uflettesak, og det vrangmasker oppe, og så det en sånn kant oppe. Jeg har to ferdig. Det garnet her en gave jeg har fått av Ellen. Det Schackenmeier Regia Premium Silk Color. Ja. Schackenmeier Regia Premium Silk Color. Det sånne brune spetter i garnet, og så det liksom striper og sånn. De var kjempegøy å strikke, men det gikk overraskende mye garn. Jeg tror det gikk 70 gram.
Oj. När du tänker var det 100 grams nästa? Ja, det var 100 grams, det var 400 meter liksom. Mm. Men jag vet inte varför det. Men det gjorde det. Och då men det går fint för det kan gå in i något annat jag ska visa dig efter på för jag har fått helt illa på andra ting också. Så nej, så jag är färdig med första julgaven min. Och hon må ju få ett par till då. I vart fall. Och då har jag tänkt att bruka resten av den här samma vit och lage striper för det tror jag blir helt nydelig sån i sock. Efterpå. För då har jag 15 gram till varje sock. Det håller. Jag tar ensfarga här där och sån. Det blir bra. Så Marte socker av Marte Bergsrønning, Schackenmeier Regia Premium Silkolor. Fargen är brun och vit och blå eller nog. Tror det var bursdag av mamma så. Ja, för den köpte jag med en gång jag hade bynt i det var för butiken flyttade. Ikke sant? Ja. Det är gøy då. Det vi fick den och så bara, det man köper. Ja, det gjorde hon och det brukte jag nog. Så jag köpte inte själv, jag köpte bara till dig. Fantastiskt. Jag har 30 gram igen. Kom få den. Jag har en ting till färdig. Ja. Det är också spons på det garn och mönster. Det är det. Från Hettestrik. Denna fina. Anna Olava Lue stricka i Hettestrik Peruvian och silk mohair. Ja, i färgen Båtsman. Jag tror det. Ja. Det är inte skrevet upp, men det ja, det jo, ligger det. Inne på Ravelry ja. På Ellen. Det var det. Ja. Nydelig garn. Och den blev så mycket. Jag skyllade upp igår. Den har varit färdig en stund, men jag har inte fått skyllan upp för nå. Så den är lite sån fuktig ändå, känner jag. Ja, men då det är också något rart i det, som blev skyllad upp igår. Jag tar på. Ja, det var väldigt fint den gensan du har på den här ute. Och det går du i ett ut i den blå tonen dinne. Ja. Nej, den var fin så. Tusen tack. Nydelig garn och nydelig lue. Är helt fantastisk spill. Ja, och de passar ju så gott samman. Det är ju de hör ju samman ja. Så det. Och sen det men skönt Elisabeth att ja. Det passar gott samman. Det blir ju väldigt bra. Då har ja, vi är jätteheldiga. Då har jag en ting igen. Där är ingenting sponsor. Och det är helt innanför det ja. Här har jag lagt sosopa. Sosopa. Av Inga Semmingsen. Ska vi se. Jag har en utfordring på sommaren. Jag brettar ner för den är ganska lång. För jag har mörkt hår då och är mycket i sola. Och då kan jag få ont i huvudet när hvis jag är mycket i sola så blir det ont på huvudet. Ja. Och det jag har haft i många år, det är sån pirattörkle. Ja. Som är vitt med någon sån tegninger på och som jag bara har tagit i kallt vatten och lagt och liksom lagt mig ett skaut då. Jag känner att jag blåser lite i hosten jag ser ut. Jag vill bara inte ha ont i hodet. Nei, det är viktigaste. Mm. Så tänkte jag istället för att se ut som en pirat, för jag är ju i båt då. Så egentligen så borde bara hatt det skaut. Ja ja, då hade folk blivit rädda, vet du. Så kan jag lage något som är lite finare. Så då har jag lagt ett sosopa och med vilja inte tagit färg på toppen. Så här är den jättevit och så är den ju ganska bred för jag har ju världens minsta hode så när jag liksom får dandert det grejen här så blir det väldigt fint uppe här. Ja. Nu så det ut som en sån kise, men det är ju inte det där då. Men jag ska liksom knyta ordna, jag gidrar inte göra det nu. Jag har provat sån i-cord. Det är i-cord, vet du? Börjar med i-cord och så liksom försvinner upp över här och där är det Strawberry Daiquiri Merci som är från resterna från topp i fjor, husker ikke hva den heter. Rester Strawberry Daiquiri Merci. Där och så har jag Viking Björk som är rester från den svigermors gensern som jag strikade i maj, sån majmönster till ho. Då hade jag massa rester och den är så ordentligt vit för jag tänkte jag ska ha kryddvit liksom. Och så strikade jag sosopa. Och jag la den lite kortare då för jag har bitte lite hode. Så jag tog väl 7 cm tror jag. Inga Semmingsen. Så hvis dere har samma utfordring som mig eller bara lyst på ett sån gøy hårbånd, kjempe kjapt strikka og morsom å strikke. Veldig fin måte å få brukt opp smårester. Jeg tror jeg hadde bare 7 gram av den. Ja. Og nå er det ikke så mye igjen. For å si det sånn. Så nei, så den er bra. Morsomt. Ja, og løst en utfordring. Ja. Ja, nå får jeg ikke vondt i huet.
Ja, da vi vel faktisk ferdige med ferdige prosjekter, vi det? Det vi. Vi på pågående. Ja. Og vi har vært kjempekjappe. Vi bare... Ja, ja da, man kan ikke gå I så veldig I dybden, kanskje, når det så mye. Nei, og mye av det her har dere jo sett før, noe ikke. Mm. Skal jeg bare begynne? Mm. Det ja, vi kan ta det, vi holder jo på med det samme. Vi har jo fast hvert år I februar-mars en sånn uhøytidlig felles strikk. Det jo en samstrikk bare oss to da. Mm. Eller folk må jo gjerne henge seg på, men det ikke noe sånn premier og sånn. Hvor vi som regel velger et gratis mønster. Det riktig. I år så falt valget på Lotus fra Filcolana, design av Hanne Rimmen. Vist inn først, ja. Og det som gøy at siden vi gjør så utrolig ulike valg, ja, så ser det ikke ut som like genser når vi ferdige, og det har det ikke gjort noe år. Nei. For første året strikket vi regn, og så strikket vi isfjorden, mm-hmm. og dette her lotus. Ja. Og hvis vi legger våre genser ved siden av hverandre, det ikke sikkert du ser det som en genser. Ja. Det var noen som sa at det blir så fint med sånn perle, vet du. Så da det så fint med perler! Prøve med sånn perle synes jo ikke I det hele tatt. Kanskje, hvis man legger godvirja til, at man ja, ser at det ryttet. Det. Men det alt det blanke perlet var kanskje ikke sjakktrekk. Og de var jo altså så små, de perlene, at jeg måtte bruke heklenål nummer én for å få. Det veldig viktig, hilsen hun på siden, når du velger perler, og velger store nok perler, og farge med riktig farge. Ja. Hvis ikke, så blir de borte. Ikke sånn da, med andre ord. Nei. Jeg har strikket I Sandnes tynn pergunt, og Sandnes alpaka følgetråd. Ja. I farge 2652 I tynn pergunt, og Støvet elg, tror jeg vi kaller det. Ja, vi kaller det det. Og så det 3161 I alpaka følgetråd. Jeg har nemlig fått nye. Ja, yes. Det fikk hun I bursdaggave, vet du. Ja. Så nei, din jo nydelig da, og veldig myk og flott, vet du, og brun da. Støvet elg, vi liker veldig godt støvet elg. Den litt sånn støvet elg som har rullet seg I en vanndam, synes jeg han litt sånn... Ja, han litt, har fått renset seg litt igjen. Ja, litt renset støvet elg blir det da. Jeg strikker jo da min, som ikke brun. Den helt annerledes enn din. Jeg har mye... Hva vil jeg se? Jeg har større perler enn elg. Ja, det synes jeg. Jeg har 5 millimeter perler, og har strikket I finull. Jeg ferdig med et ærme, her. Jeg valgte på mønstret til Hanne Rimmen, Lotus, så det korte ærmer, det vil ikke jeg ha. Så jeg har lagd fellinger hver, tror det var 7. omgang, eller noe sånt. Nei, 7. centimeter nedover sånn, og så felt masse da, og så fått en sånn nesten halvballong, eller kvartballong her, eller noe sånt. Sånn gjorde jeg det. Og så har jeg strikket 20 centimeter ned her. Og splitspleiset hele greia. Så det jo ikke en trådfeste her. Og har da begynt å strikke ærmer etterpå. Jeg var syk. Det var det som skjedde. Så når jeg var ferdig med det første nøstet liksom nedover her, så orket jeg ikke begynne på ærmene. Så da bare kjørte jeg på enda et nøste. Før jeg begynte med ærmene. For jeg var ikke I fart da. Det var dager jeg ikke orket å strikke. Det var jo helt krise. Nei, så jeg kjempefornøyd med min variant. Totalt ulik elgen sin. Finull, farge grønn, lys mintgrønn eller noe sånt. Og perler et nummer større og hvit finull. Du har liksom vårvarianten, og jeg har høstvarianten. Se her nå, dette samme genseren. Det morsomt. Det så gøy! Mm. Og det liksom så forskjellige uttrykk. Min en vårgenser, din en høstgenser og en vintergenser. Mm. Veldig gøy. Mm. Jeg styret fryktelig med å finne strikkefasthet. Ja, det gjorde du. Fordi at når jeg har strikket I den kombinasjonen her tidligere, så har jeg brukt pinne 4. Og da har jeg fått sånn rundt 22. 21-22. Ja, for her bruker vi 3,5. Ja. Ja. Og så det to varianter av denne genseren. Eller det egentlig, altså, egentlig det en t-skjorte. Det bare vi som gjør dem til en genser. Ja, ja, fordi vi så denne genseren utstilt hos Garngleder I Sarpsborg. Ja. Før de la ned. Og bare, den må vi ha. Den var hvit og blå, tror jeg. Grå med blått. Ja. Eller noe sånt. Ja.
Og vi falt jo helt for den og tenkte at den skal vi strikke i februar. Og den strikker vi da i brun og, og mintgrønn. Ja, ja, vi gjør jo det. Men da vi så på oppskriften så var jo det da en t-skjorte i strikkefasthet 24. Og så finnes det en jakke som heter Rav. Ja, den er nesten lik. Ja, den er, det er samme greia, bare at det er en jakke og en annen strikkefasthet. Den hadde... Var det 22? Tror det var 23. 23. Ja, det var 23. Det var 23. Så jeg begynte jo å legge opp til den, og tenkte, den gjør jeg om tangenser. Da var jeg sånn passe nyoperert, og ikke helt på nett. Og altså, hjernen bare stoppa så totalt. Jeg skjønte ingenting, fordi altså, det gikk ikke opp da. Det gjorde det ikke. Det var ikke bare hodet mitt som ikke funket der, men det skal jo være noen klippemasker og sånn. Og når jeg begynte å ta vekk de klippemaskene, så stemte ikke maskeantallet med det du skulle øke på første runden. I tillegg hadde jeg feil strikkefasthet. Så jeg sendte melding og bare hiver hele tiden i søpla og var ikke sånn kjempefornøyd. Da ringte jeg opp, ja. Og det menneske jeg snakket med da, det burde gått og lagt seg. Ikke drevet med det greiene her. Jeg bare... Ja, men da må vi finne ut hvor mange mønsterrapporter du trenger. Da har hver rapport, når den er ferdig, så har den så og så mange masker, og da må vi bare gange opp det for å finne ut hvor mange centimeter du skal ha da. Hvor mange centimeter vil du ha? Men det går jo ikke! Du skal jo regne med det, ikke med det! Og da, jeg bare, nei, men vi kan, du har tatt bort jakken nå. Vi er på genser. Og så sier du plutselig, ja, men du har jo 24 masker i strikkefasthet. Det var jo det som var problemet, at jeg hadde jo ikke riktig. Jeg tenkte, hvordan ender jeg opp? Hvor svær blir den genseren? Så bare, jeg har 24, ja. Og Lotus t-skjorteoppskrift har 24. Kanskje ja, bare så bare svors den, over der. Fordi den som heter Rav, den ble hetende Ræv, for å si det mildt. Det stemmer! Så da fikk du jo ordnet deg, for ja. Vi fikk flyttet deg over til det der i gensemønstret. Ja, og ja. Da gikk det kjempefint. Det som er forskjellen er at jeg har tatt utgangspunkt. For du skulle kaste Ræv. Du var så... Du var så forbannet! For det gikk jo ikke, og ingenting stemte, og det var bare total krise. Men jeg liker den litt tettere i halsen, så det var derfor at jeg ville ha færre masker i oppleggskanten. Så det jeg var litt bekymret for, er at jeg har økt ganske så dramatisk fra halsen og ut til mønstret. Men jeg har prøvd den på, og det ser greit ut også. Så nå er det forskjellen på våre. Litt sånn flyøvelse. Ja, det er sånn militærøvelse, så det er et sånt fly som flyr over her hele tiden. Og jo ventet som... Åh, det var ganske lavt. Ja, det er det der i rad. Kommer det så mye røyk ut av et fly? Mm. Da det var sivil flyplass her, så hadde vi sånn lag på utemøblene hele tiden. Ja, det er sikkert ikke sunt. Det er sikkert kjempesunt. Vet jeg ingenting om da, men det rabler jeg vei om. Kjempegøy å strikke dette mønstret, ikke noe problem. Jeg synes det var kjempefine perler, jeg. Perlene dine er helt super. Mine... Nei, fine hvis du ser veldig nøye. Nøye etterperler på deg. Ja. Så her er det så lite igjen. Jeg har strikket 20 cm ned etter mønstret, og jeg er ferdig med et arme. Så dette her er tre dager strikk, så er den ferdig. Jeg har bare strikket ett nøste før jeg delta. Så. Men du er jammen ikke langt liksom bak, for du er ferdig med et arme og cirka like langt på arme 2. Ja. Så sier jeg 10 cm lenger enn da. Ja. Ja, det her kommer til å være ferdig neste gang. Ja, det regner jeg med. Da skal jeg være så fornøyd med at vårsola kommer, tenker jeg. Da kan jeg bruke den her da. Det blir nydelig. Så, nei, det var kjempegøy det. Mm. Så nå må vi begynne jakten på neste års mønster. Ja. For det begynner vi tidlig, og dette er mye snakk om det. Det er bare 11 måneder igjen, Ellen. Må fort vårs. Ja. Julegaven har jeg begynt med. Det er 8 måneder til, eller noe sånt. 9, kanskje. Jo, det sa jeg ikke. Den hvite er ikke, det er ikke alpaka føtter, men det er sånn fluff i min. Du har fluff? Jeg har noen rester av Angel, Permin Angel. Så kult! Resten er alpaka føtter og tynnpegget. Det er fantastisk! Hvor blad med igjen? Er vi... Hvem er det nå? Er det meg? Er det deg? Jeg vet ikke. Vi tok en sammen nå. Ja. Tror du kan kjøre, liksom? Ja. Jeg kjøpte et garn som er forholdsvis nytt fra Drops, som heter Daisy.
Ja. Det er farge nummer to. Det er ikke superwash. Det er merino-ull. Extra fine merino-ull. Ikke superwash. Så det blir vel omtrent det samme som dobbelt søndag, da. Okay. Ja, noe sånt. Lagt opp til enkel og enkel genser fra Knitting for Olive. Jeg har ikke kommet sånn kjempelangt, men... Farge beige. Ja. Ja. Beige. Hvordan sier vi beige? Er det... Det ikke beige. Beige. Ja, noe sånt. Ja. Det er sånn den du liker. Står i boka Knitting for Olive. Ja. Egotrykk. Nei. Ikke egotrykk. En Knitting for Olive bok da. Ja. Den heter vel bare Knitting for Olive? Den gjør kanskje det. Ja, jeg lurer på det. Jeg fikk den til jul i fjor. Ja, det stemmer. Det er ille, vet du. Jeg vet når du får julegave. Ja. Det er fint at du har oversikt. For det er ok. Har vel gjort som oppskrift. Den sier... Men har du Daisy alene? Har du Daisy? Nei, jeg har Daisy sammen med en kidsilk. Ja, fra Drops. Fra Drops, ja. Så både kidsilken og den Daisy er fra Drops. Mm. Og så blir det da en nydelig spill, hvis du kan holde den litt nærmere folka. I den genseren. Og pinnenummer? 5,5. Ja. Det går ganske fort det der da. Mm. Det gjør det. Ja. Jeg bare tenker om jeg gjorde noen endringer, husker ikke. Jeg lurer på om det kanskje ikke var vennepinner, ja. Da har du lagt inn det. Inn det. Ja, for det tror jeg kanskje jeg har gjort. Det gjør vi automatisk, ja. Hvis det ikke er i mønstret. Mm. Det vil vi ha. Det vil vi ha. Ja, det vil vi ha. Fantastisk. Da har jeg tre ting igjen. Da kan vi jo ta sponset garn fra Italia, Knit Shop Italy, som da bruker rester fra motindustrien og lager garn som vi kan strikke nydelige ting i angora garn. Kan vi ta den først? Det er samme garnet som jeg har strikket din i. Det er samme garnet som du har strikket din jakke i. Og så har jeg fått sponset, her er det så mye spons. Jeg har fått sponset mønster av mamma laget Cassini sweater. Det er bak, så kan du få se foran. For jeg lager sånn kryss fordi jeg ser dårlig. Så da har jeg lagt store kryss. Før så hadde jeg små kryss. Det er slutta med. Nei, sånn på den grønne favorittgenseren min. Så jeg må lage nytt kryss, for det er liksom en bitteliten kryss. Det går ikke. Cassini sweater, mamma laget. Med mønster nede på her. Tok du bort en rapport du også? Ja. Ja, det gjorde jeg. Nei, det tror jeg faktisk ikke. Fordi at... Jeg hørte på Karianne, så jeg tror jeg har 1, 2, 3,5, faktisk. Så, nei, vært så gøy å strikke, er verdens mykeste genser, er litt sånn melert blå. Jeg bruker Hobby Lace i tillegg til, den bruker jeg. Det ligner veldig på alpakafeltret, egentlig. Ja. Ja, men han er enda mykere. Tror jeg. Ja. Så hvem er mykest i verden her? Er det sånn konkurranse? Vet ikke. Men nei, snart ferdig. Den Cassini synes jeg flere skal strikke. Elle sin nå er helt nydelig. Mm. Synes han blir kjempebra. Så tusen takk for mønster. Og så er jeg på vei ned på ærmet her, og så har jeg strikket ferdig bolen, fordi her var det konegarn. Og da vil jeg ikke... Jeg gjør nesten alt for å slippe å surre med tråd. Ja. Ja. Så her strikket jeg ferdig bolen, fordi da slapp jeg å ordne med å bryte tråden. Liksom. Det føltes naturstridig å bryte tråden. Jeg liker koner. Jeg har ikke så mye koner, jeg har mann. Men jeg synes jo kone er... Og så her er det jo igjen... Nå har jeg bittelitt igjen på et arme, så jeg tror jeg får igjen 60 gram jeg også. Liksom. Drøy det der... Knitshop ytterlig greiene. Men det finnes ikke lenger da. Men det kan komme inn noe annet gøy. Det har kommet noe annet da, tilsvarende. Ja. Så, nei, så fornøyd med den. Snart ferdig. Mm. Cassini. Jeg synes flere skal strikke den. Faktisk. Skal vi ta det med en gang når vi først snakker om det knitting, eller knitshop garnet? For vi nevnte det sist at vi var usikre på om man får noe faktura på 12 og sånt. 12 eller momser. Jeg husker, vi fikk faktura.
Vi gjorde det. Det var jo ikke veldig mye, men jeg litt sånn usikker på hvordan de beregner det. Det sikkert ut fra verdien, tenker jeg. Og vi fikk jo voldsomme mengder, sånn at jeg tror den fakturen kom på 220 kroner eller sånn. Ja. Så vær oppmerksom på det når dere legger inn, at det kan komme. Det er ikke alle som får det. Det er ikke alle som får det, og det er garn er jo veldig billig da, sånn at du må regne om det. Jeg tror at den 200 grammen den kona her holder til en genser for de aller fleste når jeg får igjen 60 gram. Mm. Liksom? For jeg er jo ikke bitte liten størrelse. Så. Og det garnet kostet 42 kroner ja, for så, 200 gram. Ja, så det er jo helt tullete. Mm. Så da får du en gensermengde liksom nesten til 300 kroner da, med angora. Liksom. Så det er ikke dyrt det der altså. Nei, jeg er kjempefornøyd, men morsom å strikke på. Og den hobby-leisen er ganske, det er alpaka, 100%. Det er veldig likt alpaka-følgetråd, men en litt annen leverandør. Ja. Ja, kjøp forskjellig. Det er gøy. Så det er det. Ja, jeg har drevet litt sånn detektivvirksomhet, fordi jeg plukker ut oppskrifter av ukeblad. Abonnerer på Norsk Ukeblad. I nummer 14 fra i fjor så var det bildet av den, eller så var oppskriften på denne genseren. Den synes jeg var så fin, så den måtte jeg strikke. Og så tenkte jeg, jeg må jo prøve å finne ut av hvor kan man få tak i den oppskriften, sånn hvis noen andre har lyst til å strikke den. Det har jeg ikke klart. Den ligger ikke på Ravelry, den ligger ikke på Strikoteket. Jeg har googlet, har ikke funnet den noe som helst. Jeg har fant en på Ravelry som har strikket den samme genseren. Der står det mønster, ikke Ravelry. Så sikkert også tatt ut av Norsk Ukeblad. Men jeg vil tro at hvis man ønsker å strikke den genseren, så går det an å ta kontakt med Norsk Ukeblad og si at den sto i nummer 14, 2023. Så går det sikkert an å få kjøpt. Hva heter designeren da? Designeren heter Tanja Therese Grønneberg. Jeg har sendt hun en melding, både på Ravelry og på Instagram, ikke fått noe svar. Nei. Så hun er nok ikke så aktiv lenger, vil jeg tro. Men jeg tenker at hvis man har lyst til å ta kontakt med Norsk Ukeblad, for det kan hende at hun har designet den bare for Ukeblad. Ja, det hender det er jo noen som gjør det. Ja. Så den strikker jeg da. Jeg antar din ikke er gul, selv om den heter solgløtt. Og jeg har egentlig, det er bare sånn deler å vise frem da. Fordi jeg er ferdig med bolen. Sånn. Og så har jeg et ærme ferdig. Det skal være 3/4 ærmer. Det gjør jo ikke jeg. Nei, det ser jeg. Jeg har litt igjen på nummer to. Når man ikke gjør som det står i oppskriften, og man strikker nedfra opp, så er det ikke alltid sånn superenkelt å beregne garnmengde. Så jeg har gått på litt av smell. Jeg kjøpte økologisk hverdagsull fra Camarose. Den. I fargen Kitt hos Garngleder, da de før, eller det er lenge siden jeg kjøpte det da. Det var jo flere år siden. Jeg tror det er et par år siden. Ja. De hadde ikke noen planer om å legge ned da, men de hadde bare for resten. Jeg kjøpte resten. Jeg husker ikke om det var 7 eller 8 eller 9 nøster. Jeg tenkte at dette holder. Mm. Og så ser jeg jo nå at det holder jo ikke. Det kommer jo ikke til å holde i det hele tatt, for jeg er jo ikke ferdig med, jeg tror jeg har 3 nøster igjen. Og jeg har jo hele bærestykket. Kan hende det holder ja, akkurat. Det men kan hende holder. Jeg har ikke tatt sjansen. Men, sånn at jeg begynte å google da, hvor kan jeg få tak i dette garnet? Og det er ikke så mange som fører det lenger. Sikkert fordi at det er jo dansk og dyrt. Det blir veldig dyrt med danske kroner, tenker jeg. Ja. Så jeg fant 2 butikker. En i Flekkefjord. Flekkestrikk. Flekkestrikk? Flekkestrikk heter den. Det er gøy. Så jeg la inn bestilling. Og så, det er en liten stund siden, og så tenkte jeg så rart at ikke den pakka kommer. For det her var i 22. februar, tror jeg. Ja. Og så ringte jeg butikken, og hun bare, oi, nei, da vet jeg ikke hva som har skjedd. Og så skulle hun sjekke opp i det. Så den pakka har antagelig bare blitt borte, dessverre. For den kom ikke inn i posten-appen, så et eller annet har skjedd der. Men nydelige dama ordner opp, vet du, så nå er det nye nøster på vei til meg. Så bra. Bra jobba, Flekke. Ja, det var service. Virkelig. Heivs er rundt og ordnet. Så da
Så da kommer det kamarose, men er det kun kamarose? Nei, det er ikke bare det. Det er Angel fra Permin. I fargen... Mm. For den ser litt sånn pudderfarget ut, hele greisen. Ja, den er det. Åh, jeg husker ikke. Nei, spiller ingen rolle. Den... Passer sammen med den der greia di. Ja. Tenkte kanskje jeg hadde hatt en sånn banderole her, men... Nei, det er ikke så farlig. Men det er Angel fra Permin, ja. Og det er en farge som ser ut som pudder når det er ferdig, sammen med den Camarose. Sikkert ikke min farge, sånn egentlig. Kommer til å bli enda blekere enn det jeg er. Men jeg synes den er fin, og da blåser jeg. Kanskje mye fin foundation å få også. Ja, og det tenker jeg det kommer ikke til å synes noe heller, for når du går ned der så bare blender det inn. Så det går fint. Mm. Da har jeg to ting igjen. Jeg har nydelige mennesker i familien min. Heldige, egentlig. Jeg har en tante som har skjønt det at det går an å ringe meg. Mm-hmm. Mm. Så da ringte min vakre, nydelige tante og sa, jeg trenger en lys og lett jakke. Jeg skal på ferie. Kan du strikke det? Og da sa jeg nei. Fordi jeg hadde så vondt i skuldrene. Så sa jeg, men du får til det. Og da sa jeg, ok. Så jeg har trodd utrolig... Men jeg er veldig glad i den dama. Synes hun fortjener jakke, da. Så jeg har sendt min tante for forslag da, på jakker hun eventuelt kan velge. Og da gikk vi for Novise Cardigan Mohair Edition fra Petit Knit. Så jeg er i gang å strikke Novise Cardigan, og jeg strikker den jo frem og tilbake. Det var jo derfor jeg ikke tenkte det her kommer ikke til å gå. Det er veldig mye vrangmasker, altså. Så jeg har strikket, tror det er 11 cm under her, og så har jeg begynt å strikke ærme. Og ærmen er jo ikke noe problem, for de går rundt. Her bruker jeg tullete fine garn. Jeg synes meleringen ble veldig, veldig bra. Ja, hva er det? Det er kidsilk, som er hvit. Og så er det alpaka følgetråd som er lysgrå. Ja. Og så sammen er det ikke sokkegarn. Det er fin, sånn litt melert lysgrå. Mm. Så det her blir veldig gøy. Så planen er jo å bli ferdig med den her før damer reiser på ferie. Det burde jeg altså. Og det var i april? Nei. Nei, det er mellom mai og juni. Åja, det er ikke. Jeg trodde det var mellom april og mai, og da strikket jeg på litt, liksom. Men nå har jeg fått litt sånn, det ordner seg. Det går bra. Så nå strikker jeg ærmene, og så skal jeg strikke nedover, og da må det bli sånn 4 omganger om dagen vrang, for at det er veldig sikkert så får jeg vondt. For det er jo det som var grunnen til at jeg sa nei, egentlig. Men jeg har, i og med at dette er 10 cm, og jeg skal kanskje 37, så er det jo liksom godt på vei, da. Mm. Så jeg tror det her blir bra. Kjenn på, den veier ingenting! Jeg har brukt opp ett alpaka følgetrådnøster, og er på vei til å bruke opp mitt andre kidsilk. Liksom. Åh, jeg har litt sånn grå alpaka følelse. Ja, det skal... har du. Så, nei, så jeg tror det her blir bra. Hun ønsket seg noe som var fint i olabukser og sånn. Det her tror jeg blir nydelig. Ja, det blir kjempefint. Ja. Så det blir bra. Så jeg skal ned og prøve den på etter hvert nå som jeg er ferdig med ærmene, så vi ser hvor lang hun skal ha noe sånn da. Har du lagt inn noen vendepinner der? For det er vel ikke det i det mønstret? Man trenger jo ikke den her jakke, egentlig. Nå ble jeg usikker. Jeg gjør det jo alltid. Ja. Jo da, jeg har vent. Der ser du det. Ja. Jeg har vent. Jeg har vent, ja. Jeg har vent. Så om hun gjør det eller ikke, det er ikke så... Altså, jeg vender alltid. Eller strikker for høy av vrangbord, liksom. Mm. For det gjør jeg, det har jeg gjort på field-genseren min. Der jeg strikker mye lenger vrangbord, liksom. For jeg må ha det høyere i bakke. Mm. Nei, så det her kommer til å bli bra. Jakke. Frem og tilbake. Petit nitt. Mm. Den blir bra. Så det må jeg få gjort. Jeg kjenner at det er... Jeg har lyst til å strikke med vårfarge. Og det der er ikke vårfarge. Og når jeg har Cassinien da, som har vært grå, så er den der som har vært lysgrå, og så har jeg hatt Per Olavs inn som har vært grå, så har det vært så godt å strikke den der turkise. Mm. Ja, for det har jeg merket, og jeg trenger litt sånn farger. Ja. Det var veldig gøy å strikke den lua, for eksempel. Ja, litt sånn spillig. Skjer litt. Mm. For du er i Gresland, du nå. Ja, jeg er i Gresland, ja. Ja, du er i Gresland, du nå. Mm. Så. Men, min neste er det farger på. Er det det? Det er det. Men nå ble jeg spent. Mm.
Ja, og det nydelig. Nå kan dere bare glede dere. Den der fantastisk. Og den bor i hjemmesydd pose, som jeg tror egentlig vi har en sånn felles, men så nå ble den min. Ja, den jo så fin bare, til det. Den har vi sydd. Den helt alene. Verdens fineste pose. Ja. Og oppi her da, så bor... For den passer så fint, den passer så liksom, fint til. Ja. Oppi den påsen. Dette ingens genser. Det skal jeg vise uten å snakke. Ingens genser av Inga Semmingsen, vippetappinne. I Dale babyull. Og drops kidsilk i sånn bunnfarge og så en hel haug av rester eller ikke en hel haug, men litt rester av, jeg tror det stort sett kidsilk og kanskje noe tynnsilk mohair, jeg lurer på om det der tynnsilk mohair faktisk, fra Sandnes se på den, jeg må bare bli fin genser jeg, vet, ja, jeg hadde her, og... lagt fram litt sånn gammelrosa rester også, men når jeg begynte å strikke så tenkte jeg, denne skal bli blå og grønn, den helt nydelig, ja, så jeg har ikke kommet sånn kjempelangt enda, men den vokser. Ja, den helt fantastisk. Ja, veldig morsom å strikke, med sånne løftemasker. Det litt mosaikstrykk, nesten. Ja. Ja. Ja, det nesten det. Du strikker jo bare med en farge av gangen. Ja, det fantastisk, og veldig bra sånn restegarns mohair-prosjekt da. Ja, heldigvis så hadde jeg, for når jeg begynte, så tenkte jeg, oi, det skal egentlig være fire farger, med liksom ett helt nøste av hver da, men i og med at jeg skulle bruke rester, så begynte jeg bare på det jeg hadde, og så tenkte jeg, hvis jeg ikke skal bruke det rosa, så må jeg ha noe mer. Men heldigvis så hadde jeg jo flere av både den grønne og den blå. Og lysblå får jeg tak i. Jeg kan supplere deg med noe her. Ja. Jeg har mye sånt. Det den her som jeg bare hadde enda, men det skal jeg få til. Det ganske mye igjen på den da. Ja da. Jeg tror det holder, ja. For jeg har jo liksom egentlig en farge mer enn det jeg skal ha, så da bruker jeg jo litt mindre også. Ja, du gjør jo det per dag. Det var helt nydelig da. Mm. Og nå kommer det til der jeg møtte meg i døra. For jeg har sagt så mange ganger, jeg vil strikke opp restegarnet mitt, jeg skal ikke strikke teppe. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt det, det ganske mange. Og så var det teppe som begynte å komme på, liksom, hva skal jeg si, på TV-en. Det flere som plutselig strikket det. Det var samstrikk på det, og det heter Sweet Shop Blanket fra Lavra Penrose. Jeg ganske sikker på det. Skal jeg sjekke inn notaten? Jeg ganske sikker på det heter det. Lavra Penrose, ja. For jeg liksom synes Penrose var gøy da. Og Lavra synes jeg veldig gøy å si. Så da begynte jeg på det, og da tenkte jeg, nå skal jeg til pers med sånne fingering-rester, og jeg skal strikke det dobbelt, og det kommer til å bli kjempegøy. Så da kjørte vi på med denne. For dette her blir ikke gjort noe mer med. Og jeg har ikke tenkt å si sånn, ja, den der en rest av det. Nei, det det ikke. Her har jeg brukt dobbelttråd av noe fingering hele veien, og det her dobbelttråd babyull fra Dale. For det har jeg fått av mamma for drev butikk. Og så det dobbelttråd fabel her. Utfordringen med dette at skuldrene mine sa bare nei. Mm. Takk for meg, du strikker ikke dobbelt tråd på pinne 4 med det greiene her. Og hvis du kjenner på tyngden på den, ja, og kompaktheten. Det kan bli et tungt teppe. Ja, så tenkte jeg at jeg vil ikke ha vektteppe. Nei. Nei, det kan jeg kjøpe hvis jeg vil ha det. Mm. Og så så jeg på Karianne i to rett og en rang, og hun hadde, begynt, og hun hadde gjort liksom sin egen variant, og strikket med enkelt tråd og tynnere pinner og sånn. Mm. Og da gikk jeg for en hybrid mellom oppskriften og Karianne. For jeg går for pinne 3,5. Og enkelt tråd. For jeg vil ha det litt sånn glissent og sånn, ja. Ja. Og så synes jeg det her var mye, mye bedre i konsistensen, hvis du kjenner på det her i forhold til det andre. Mm-hmm. Så nå jeg liksom, veldig vanskelig for noe. Holder jeg på her da, og strikker på denne nydelige. Åh, oh, sukkertøy! Ja, den her vant jeg på rosa samstrikk for noen år siden. Og det det gøyeste, for når jeg liksom sitter her nå, så bare, åh, denne har jeg strikket sjal med Mimmi, ikke sant? Denne her blir en sveig som alt for liten, men jeg håper jeg kommer inn i den en gang. Og så, sånn, gøy! Jeg kan sikkert sitte en time, jeg bare snakker om ting som har skjedd her. Og så det fabel i bunnfargen, liksom, eller den hvite. Utfordringen ble da, for jeg har bare stoppet ned i påsen,
egentlig er det den veien her, for det her er begynnelse, den er begynnelsen, den grønne. Den. Så jeg hadde bare stappet ned i påsen, og tenkte sånn, det går bra, jeg skal ha sånn random. Utfordringen da var at det ble bare rosa og sånn her, og så ble det blått og grønt på nedre rad. Så nå har jeg tatt en skjesavgjørelse, for når jeg trakk og skulle begynne her, så trakk jeg en lyseblå igjen, så tenkte jeg, nei, da blir det grønn, blå, grønn, blå. Så det går ikke. Det er sånn jeg ville gjort det. Så da gjorde jeg en sånn. For å få inn noe av det rosa her også, så skal det være en lyseblå her oppe. Og det er den vi strikker jaspersjala. Oh, ja. Garnflene, glitter, merino-greier. Mm. Og det er så gøy at nå sitter jeg sånn og koser meg. Sånn, ja, du vet du, du har jeg strikket sjal med før. Der. Og så, jeg synes konsistensen på den 3,5-en. Og det blir mer glissent, det gjør det. Det er ikke så kompakt som det andre. Neida, men det blir godt og varmt likevel. Det er jo... Jeg skal jo ha stort teppe. Ja. Og så her er jeg veldig i tvil. Her vil jeg gjerne ha kommentarer, for at jeg kommer til å strikke ca. 8-10 sånne ruter da, i måneden. Vil dere se det hver for gang? Eller vil dere bare vente til jeg har kommet liksom, en fjerdedel, eller halvveis, eller liksom sånn? Det blir mange sånne tepper å se på, men det her blir jo en del mye av striktiden min. Mm. Skriv under. Skriv kommentar på det. Og jeg kan love deg at hvis jeg har lite strikka og strikka masse tepp, så blir det tepp. Og blåser jeg som har satt, ja, ja. Satt nei liksom, på ja. Det. Neida, men jeg synes det her var morsomt. Og det er mye lettere nå gang to, for nå har jeg liksom gjort 4 ruter. Det andre greiene, som er et pansersittunderlag, det greiene der, må vi gjøre noe annet med. Så jeg tenker jeg skal sy noe. Pute? Ja, men han er jo ikke fin. Det er jo ikke noe fin. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den. Jeg tror det er et sitteunderlag. Ja. For å være helt ærlig, så tror jeg det. Ja, du kan jo ikke tove det heller. Nei, jeg kan ikke tove det. Men jeg kan sy på noe. Ja. Hvis jeg legger på noe vatt, og så lager jeg en litt sånn kant under. Du kan tove et annet bak. Så kan du sy den der oppå. Det kan jeg faktisk. Ja, og så den som underveier litt større, og så akkurat der rumpa her. Mm. Der er det bare den. Men det her finner vi ut da. Det blir noe av det. Men jeg kunne ikke ha sånn kompakte greier, jeg. Nei. Så Sweet Shop Blanket, restegarn i fingering, og det har jeg mye av. Så nå blir det teppe. Jeg møter meg selv midt i døra, og synes det er så gøy med teppe. Men det må være riktig teppe. Mm. Og det er nok mye av greia nå, at jeg synes det er fint, fordi du får renheten av de hvite. Mm. Liksom, jeg synes teppe, det gjør ikke noe om det er kjemperolig, fordi det er det hvite som er hoved. Det rammer så fint inn. Mm. Så nei, kjempegøy. Skal være med på sånn samstrikk også, ja. Jeg kommer til å glemme å legge den, du gjør alltid. Men jeg synes det er det som har inspirert meg. Hvor lenge går den samstrikken da? November, tror jeg. Oh, ja. Jeg tenkte at hvis jeg strikker en 8-10 ruter i måneden, så klarer jeg det. Mm. Ja. Ja. Ja, det gjør det. Så jeg for meg å sitte liksom på terrassen nå med ganske stort teppe, er lurt. For det er kaldt, vet du. Mm. Så kan jeg bare bruke det som sånn teppe mens jeg strikker på det. Mm. Det synes jeg var lurt da. Men jeg kommer litt lenger før det er. Varme bare akkurat. Ja, akkurat på låra. Jeg har 2 ting til. Har vi kommet litt skjevt ut her? Det er ikke så mye å vise frem. Jeg tar det bare sånn veldig kjapt. Vi har vært veldig effektive, så du bør ikke være så kjapt. Nei da, men det er ikke så mye å se på egentlig, for at dere har sett den før. Det er den her Stitch-genseren til min datter, som jeg strikker uten oppskrift, så den blir litt sånn Stitch-ish. Ja, det var det noe stitches. Ja, jeg har ringet til hals her nå, og så har jeg tatt latmannsvarianten der, vet du, og klippet opp. Men det som er at, jeg fortalte jo det sist, at jeg trodde det skulle være sånn søm i siden. Det skulle det jo ikke være, så den sømmen ble innover i stedet. Ja. Her er jeg bare sydd for hånd. Jeg må ta og sy med symaskinen, og så klippe det vekk, tror jeg. Fordi at ærmet... gapet ble for snaut, så jeg må litt lenger ned. Jeg må sy og klippe litt til før jeg plukker opp det ærmer. For det prøvde den på seg, og da var det litt sånn... den skal jo være litt sånn god og romslig. Ja. Strikkes i noe sånn... Volevo Air fra Garnius, som tanta mi kjøpte på sånn superbillig salg inne på utsalget der. Mm. Og så Rauma Plum, som jeg kjøpte på det utsalget i... Det blir kjempefin sånn gråfarve her. Så den blir etter hvert tjukke pinner, så derfor er jeg ikke sikker sånn super mye på den. Og så har jeg laget splitt. Det tror jeg kanskje ikke det er. For det er vel egentlig... Eller er det det? Det er i hvert fall ikke vrangbøyd.
men det har jeg gjort. Ja. Så det blir sånn... Men den må sys på den nå. Ja, den skal sys og klippes noen centimeter til. 5 til, tenker jeg, kanskje, noe sånt. Ja. Og så skal jeg maske den sammen på skuldrene. Og så skal jeg plukke opp dermer og strikke dem. Og så vil det ha høy hals. Sy etterpå så... da, med sånne stitch, sånne... Bare maske dem sammen her. Ja, og ja, den sømmen, ja. Mm. Skal du ha ja, den? Ja, men da bare tar jeg litt sånn, og så... Skal du ha en annen farge ja, på det? Ja, den skal jeg hvit. Og det har jeg garn til oppe. Ja, det har du? Det har jeg, vet du. Hun har lager oppe. Det veldig gøy. Jeg har enda en ting. Kjør på. Ja, for nå har ikke du mer. Nei. Nei, da kjører jeg på. Siste er bare noe som... Jeg gikk litt tom for veskestrikk, så jeg måtte ha noe som jeg bare kan ha i bilen. Så da tenkte jeg en lue, og så hadde jeg et nøste med tynn merinoull. Mm. Fra Sandnes. Ja. På lumpefarge, tror jeg. 2650, tror jeg det er. Sitter det siden du jobber i butikken? Ja. For det er sånn det gjør noen år etterpå. Det er favorittfargen, vet du. Ja. Sånn beige. Jeg tror jammen jeg til og med har banderolen inni her. Skal vi se? 2650. Ja. Klump på lumpetyn merino. Og den her har jeg ikke banderolen på, men det er også en sånn kid silk beige underslag. Ja. Farge 12, kanskje? Eller noe? Tatt utgangspunkt i Oslo-lua i maskeantall, men vil ikke ha sånn dobbelt-trippel brett. Jeg vil bare ha vrangbord og brette opp den. Så det har jeg gjort, og er klar til å brette nå. Men nå skal jeg lage sånn kant, vet du, hvor du løfter av og holder tråden bak, og, så det blir sånn brettkant. Greia er at det her må jeg gjøre motsatt vei, for jeg skal brette den andre veien, og da stoppet den nyopererte hjernen, så det funker ikke helt enda. Det må jeg finne ut av. Og så har jeg tenkt å bare da strikke et par runder til med sånn rett og vrang, og så går jeg over på ny pinne, og så glattstrikk og derfra. Tar Oslo luefelling og sånt på den. Så bra. Er planen. Det blir veldig, veldig bra. Den blir kjent på den. Kjent på den. Den blir veldig myk. Ja. Det er perfekt lue da, å gå med den. Mm. Og du som har så mye genser som matcher, så blir det matchy-matchy, for du har mye i den fargen her da. Ja, mye i den fargen. Ja. Ja, det er veldig, veldig bra. Så når hodet skjønner litt mer, så skal det bli sånn brettekant. Ja. Kanskje du må gjøre det for meg. Vi finner ut av det. Det løser seg. Ja. Ja, det løser seg. Skal vi ta en liten shout-out til vinneren av forrige trekningsgreier. Ja, det er en som ikke har sett forrige episode. Ceci, 98. Strikka julekule i julesamstrikken. Har ikke hørt noen ting fra deg. Vant denne nydelige strikkeflokken inspirerte veska. Nei, det er det ikke. Men det er i hvert fall en flokk. Kjøpt hos Anita strikkestasj. Det er fra Emma Ball. Vi har ikke hørt noe fra CC98, så hvis du vær så snill kan sende oss adressa di på Instagram eller Ravelry, så blir vi veldig glad for det. Hvis vi ikke har hørt noe innen neste episode, så går denne her til noen andre ved en annen anledning. Ja. Ja. Men vi håper å høre fra deg da. Det hadde vært hyggelig, for du strikket julekule og vant. Så det var den, og så skal vi snakke om en ting til. Det er nok utsolgt, og det er snart. Det er Strikkinofestival i Fredrikstad på lørdag, den inne. Ja, det er nok litt sent å si det nå, fordi denne episoden her har jeg tenkt å slippe på lørdag. Ja, jeg vet det. Men hvis dere ser oss der, så si hei. Det gleder vi oss veldig til. Og neste episode nå blir lyd. Ja, det blir lyd. Da skal vi snakke om festivalen. Det skal vi. Da skal vi ha evaluering. Ja. Ja, og jeg tenkte jeg må jo ha på den gule genseren nå, fordi at neste sånn episode, det er jo i april. Ja, det blir det. Ja, for nå blir det ikke noe mer video før påske nå. Nei, for den påsken kommer fort. Det kommer kjempefort. Jeg skal på hytta, faktisk. Ja. Ja, litt grann i hvert fall. Ja. Så det blir kjempebra. Og hvis vi skal holde denne produksjonen oppe, så er jeg imponert i den. Ja, men det har vært ekstremt da. Jeg har jo vært sykemeldt, og egentlig bare kunnet sitte. Jeg har ikke klart å gå rundt. Jeg har ikke orket noen ting annet enn å sitte stille. Sånn at
Da har det jo blitt litt strikking da. Fordi... Skjøtt fra helt til starten, da ble det ikke noe strikking. Men, nei, da ble det ikke noe strikking. Nei. Neida, men det er veldig bra, og det er veldig godt at våren kommer nå. Jeg kjenner det, jeg er veldig, veldig glad for det. Vi har spolet igjennom nå, for nå har vi brukt et time og kvarter på 24 ting. Ja. Så det er, standarden er der. Vi er going on, liksom. Det er ikke noe utbrodering. Neida, men det viktigste er å se resultatet, tenker jeg. Og så har du spørsmål, så er det bare å ta kontakt med oss. Hvis ja. Dere lurer på noe mer om prosjektene. Og så synes jeg at vi skal takke for absolutt alle som kommenterer. Det er så koselig. Vi koser oss så veldig. Så tusen takk. Kommenter gjerne. Abonner gjerne. Ja, vi må si en ting til. Vi skal på tur. I juni? Ja! Ja! Det skal vi. Vi skal på strikkekraft. Ja. Og vi skal reise og besøke Anne i bak strikkefasaden. Hun har et ønske om å få lage live-podcast. Hun trenger abonnenter. Hun må over 1000. Så hvis dere ikke har vært inne og sett på henne, så anbefaler vi det. Kjempefin dame og fin podcast. Har noen ganger med seg gjester. Har innmellom med seg gjester, og heter Bak strikkfasaden, ja. Podcasten. Sier selv at hvis dere ikke vil abonnere etterpå, så bare få opp i det tusentallet. Ja, og så kan dere, av. Men det kommer dere ikke til å gjøre. Det kommer dere ikke til å gjøre, veldig nydelig dame. Så nei, vi er kjempeheldige da, skal være sammen med nydelige mennesker, ja. Og det kommer til å bli så gøy, jeg gleder meg så innmari. Vi skal jo bo sånn, nei. Skal vi ikke det, nei? Nei, fordi du har ikke sett den siste meldingen. Nei, ja, det foregår mye her. Jeg skal fortelle deg etterpå. Ja, det blir kjempegøy uansett. Vi skal være sammen med han i hvert fall. Ja. For hun har ikke trekt seg ut, liksom. Nei, det er fint. Nei da. Nei, altså det er, og ut av Anne sin podcast, så har jo også hun Lina begynt. Ja, i strikkeloppen. Ja, så det her er kjempegøy. Og Anne Britt skal Anne være med. Britt skal være med. Og Anne Britt lager nydelig garn og er veldig nydelig. Ja. Så det her blir så blir gøy. Og på strikkekraft så tror jeg det er mulig å kjøpe seg noen billetter og sånn. Billetten er lagt ut. Ja. Osterøy. Kjøpe, Osterøy i Bergen, ja. Man kan kjøpe både til lørdag eller søndag, eller begge deler. Vi er usikre på hvem da vi er der, eller har du bestemt det? Nei, jeg har kjøpt helgepass til oss, ja. Vi har helgepass. Så vi vet ikke om vi skal være der begge dager, men nå har vi muligheten. Ja, det har vi muligheten til. Det er veldig bra. Jeg vet jeg har vipset deg noen penger. Det er det eneste jeg vet. Ja, nei, så nydelig. Så det gleder vi oss til. Men møte opp på Osterøy, da, det er første helg i juni. Ja. Første og andre juni. Ja. Så det gleder vi oss veldig mye til, og vi er veldig takknemlige for at vi har blitt spurt om å komme. Da. Så heldige er vi. Vi er kjempeheldige. Så tusen takk for at dere er så fine, alle sammen. Hele flokken er kjempefin. Og så supert om dere abonnerer på Anne, og så kan dere gjerne trykke på abonner da, på den knappen der også. Gjør det. Og liker og alt. Ja, det er kjempebra. Yes, men til neste gang. Kos dere masse. Vi strikker!